Come on, jeg har sovet godt i natt. Våknet meg litt med skulderen. Det er ikke annet å forvente når jeg ikke pleier å gjøre dette. Jeg har den her liggende. Ikke våkne så brått om morgenen når det begynner å bli lyst igjen. Ja, nei, så nå... Nå er jeg på do. Klokken er jo ikke mer enn cirka 7:30. Så det er litt tidlig å begynne på noe sånn heftig frokost ennå, men det er aldri for tidlig for kaffe. Ja. Da kan man jo si at jeg er sånn mildt sagt småirritert. Jeg pakket en 1,5 liter flaske med vann i går, og nå finner jeg den ikke igjen. Og jeg letet i poser og sekken og alt som er. Men jeg må ha tatt den ut av sekken på et eller annet tidspunkt for å pakke noe om eller et eller annet sånt. Ja, nå er det bare små skip og sånn. Jeg kan glemme 1,5 liter med vatten. Så nå sitter jeg og prøver å tenke, hvor tid i all verdens land jeg tok den ut av sekken? For jeg vet jeg la den i sekken. Men hvor tid tok den ut av igjen? Det må ha vært når jeg var hjemme og måtte flytte om på ting. Og få plass til noe mer eller et eller annet. Men til og med det virker veldig rart. Vann er jo noe av det jeg snakket mest om, at det må jeg ha. Jeg vet ikke om dere hører det, men det er et yrende fugleliv her. Det renner elv lenge ned da, så jeg skulle gjerne hatt et skikkelig vannfilter før jeg begynner å forsyne meg av vann ute i naturen. Så i utgangspunktet skal jo rennende vatten være rent, men jeg vet liksom aldri hva eller hvem som har stått lenger oppe i svømmen. Så... Nei, jeg foretrekker det er nok høyt på min ønskeliste nå, det er sånn skikkelig vannfilter. Da er jeg ikke så avhengig av store drikkeflasker og så videre. Supper du. Det er viktig, ha en pose hengende eller noe sånn lignende, så du kan samle supply. Tips, vet du. Det er viktig, viktig. Må være litt miljøbevisst. Ja, så nå landet jeg på at jeg tar sjansen på å bruke denne innretningen her. Jeg har ikke med meg kaffeskjelen i dag. I dag er denne her hjemme med meg til å koke vatten i. Så jeg kommer til å bruke den til å samle litt vatten i. Til å lage kaffe. Så har jeg resten, det vannet jeg har med meg hjemmefra, det kan jeg bruke til å drikke vatten. Kaffevannet, det skal både kokes og filtreres, for å se så hvertfall noenlunde jeg skal gjennom. Skal kokes opp, og så skal det gjennom kaffe og filter. Ja, jeg satser på at det får holde. Det er noenlunde safe. Jeg må ha kaffe! Da...
Bare ret også der. For at finde... Finde den også bakken. Ikke alv, men bak. Og forsamlet mig lidt sådan noglunde rent vand. Det er fint her også. Det er skikkelig fint her. Jeg må jo ærlig innrømme at jeg oppsøker jo dette området her fordi at det ikke er typisk turområde. Det er så å si null sjanse for at noen andre skal komme traskende her. Når jeg skal trekke meg tilbake, når jeg skal på tur alene, da skal jeg være på tur alene. Jeg trenger min alenetid. Det er bare greit. Til og med i disse tider når det er mye isolasjon og mange som sliter med ensomhet, så kjenner jeg likevel på et veldig sterkt behov for å være alene innimellom. Jeg har jo ikke det problemet. Jeg har ikke det problemet at jeg er hverken isolert eller ensom. Jeg er omgitt av mennesker til hver tid, så jeg er jo veldig heldig da. Sånn sett. Absolutt. Jeg er blessed. Jeg er velsignet, som de sier. Så... Høyre dere der. Den der bekken. Litt sketchy, men jeg tar sjansen på at det er rent nok til å lage dette kaffe med. Jeg håper jeg kan drikke dette her uten å få... Nei, jeg skal ikke si det. Malaria. Ja da. Ja, det er litt av å starte på morgenen også. Finne ut at du mangler en av de mest essensielle... ingrediensene. Det er litt sånn småskipt. Men, sånn er det. Jeg må liksom bare lære til neste gang. Så her. Her er litt sånn diverse ræl. Som jeg jo hadde oppi denne her beholderen som jeg jo brukte på å samle vatten i. Oppi her skal det også være, skal vi se. Vaskesvamp, det er greit å ha. Suppa. Skal vi se. Der ja. Der hjemme da, vet du. Der er kaffefilteret. Dette er helt genialt. Det fikk jeg av min god kompis. Takk skal du ha for den. Veldig takknemlig for det. Og disse her, de fant jeg ut at du får tak i... I hvert fall på XXL. Jeg vet ikke mer i alle andre sport- og fritidsbutikkene, men bare XXL i hvert fall. Der har jeg sett denne her. Skal vi se. GSI Outdoors. GSI Outdoors. Så det er helt ypperlig filter. Så du bare plasserer opp på koppen. Og så... Jeg bare heller kaffe oppi og vatten er sånn som på en vanlig traktor. Ja, da! Here we go. Går dette bra?
Please are terrible in it, so we should have some issues leaving tomorrow. Oh ja. Jeg er genial! Det har jeg gjort. Oi sånn, sånn her ja. Hang et lite stykke mose innan. Så nå brenner vi vekk alt som ikke skal være her, for å si det sånn. Ikke dette et flott lite byggverk? Så genialt ut, han har føtter å stå på. Skal ikke mye kaffe igjen oppi her. Pitteliten kopp. Snyltekoppen min. Den her har jeg hatt helt siden militæret, så disse holder. Hoi, hoi, hoi. Se deikene da. Ja, da tenker jeg at dette skal være ganske mye klart, ja. Ja, da får vi se hvordan dette gjeng. Crap. Ikke best å helle ut av denne. Mitt beger renner over. Well, never tried that before. Hører dere lydene? Fuglelinene? Jeg begynner å våkne nå. Nei, da setter jeg meg ned igjen med lydboka mi. Da tenker jeg at jeg skal begynne å lage meg litt frokost. Jeg skal lage meg skikkelig, skikkelig frokost, så da blir det altså speilegg og tomatbønner og bacon. Så det blir bra. Jeg har faktisk, det er jo, jeg har noen fine turtilbehør, på å si fat og steikespad og en liten klype og diverse utstyr. Jeg tror jeg har nevnt dette her før. Jeg tror ikke jeg har nevnt det før. Jeg vet jeg har nevnt det før. Dette her varselige kjøkkenutstyret, det er sånn som jeg har kjøpt på IKEA. Så det er sånn, det er kjempetips. Disse her også. Kjempegreit. Nå får du tak i på, faktisk på barneavdelingen i IKEA. Men det er kjempegreit. Ha sånne små sorte her. Det er mye billigere enn det utstyret du får kjøpt på sportsforretninger og sånne. Der er det, jeg ser det rett ut, der er spinndyrt, i hvert fall i forhold. Og hvorfor bruker jeg masse penger på noe som du kan få tak i til en rimelig penge en annen plass? Og dette funker helt ypperlig. Det trenger jo ikke være designert turutstyr for at det skal kunne fungere som turutstyr. Der ser du det. Det får du tak i på Biltema. Det er en veldig billig penge. Og jeg tror til og med, de har i hvert fall hatt to forskjellige størrelser, så for dere som ønsker å ha med dere familien, så er det jo selvfølgelig mest ideelt å ta med det. Så også kjøper den litt større. Sånn, det er en veldig god investering. Få med deg hele familien ut på tur. Sånn, så litt og litt. Sånn. Kjøp med deg litt grann også. For det er, du investerer i minner som både du og dine barn og venner, for den saks skyld, vil kunne ta med seg resten av livet.